Og det kjenner han fint I gang selv at han og Rebecca får en tannstart og skaffer seg en... Kom igjen, Lotta! Kom igjen, Hanna! ...i løpet her kommer inn på oppløpet. Kom igjen, nå! Gi meg hvert du har! Kom igjen, Lotta! Kom igjen, Hanna! Ligger igjen her da, Hanna og Rebecca hvert fall. Suser ifra her og skal gå inn, eller løp inn til seier I det her.